Hei, jeg heter Julia Mathisen Strøm, og jeg 15 år. Jeg har drevet med tennis siden jeg var 6 år. Forbildene mine Roger Federer og Simona Halep. Og Roger Federer, han forbildet fordi han oppfører seg veldig bra på banen. Han sportslig, og han er jo god. Og Simona Halep også mitt forbilde, fordi siden jeg spiller kanskje litt likt som henne, og hun også god. Jeg gikk fra en litt defensiv spiller, og nå prøver jeg å være mer offensiv og gå mer inn i banen, så det det jeg kløver på nå. Så jeg nok en ganske offensiv spiller nå, egentlig. Mitt langsiktige mål å vinne en Grand Slam, og kanskje mest Roland Garros, kanskje.